God onsdag dere. Oi, den kjolen skal jeg gjøre når jeg holder sånn. Men god onsdag og velkommen tilbake til en ny vlogg. Felix sitter og venter på mat her nå, så jeg skal gi han litt mat. Klokka litt over 11:30. Vi har bare startet dagen med å slappe av egentlig. Vært ute noen ganger. Så har vi ligget på balkongen, jeg har spist frokost og fått jobbe en del. Og han har sovet, så veldig deilig startet dagen. Nå han litt raptus, for det nok mest veldig fordi han sulten. Så jeg skal gi litt mat, og så skal vi for første gang ta bussen. Vi skal ta bussen til Sæter på Nordstrand for å møte Maria. For en liten kaffelunch i solen. Så vi ser hvor flink han på buss og ute blant folk. Det blir veldig spennende, kjenner jeg. Men nå skal vi ta mat og så få lufta han en gang til. Og så skal vi komme oss til bussen om en halvtime, tror jeg. Nå har han lagt seg der. Han har blitt veldig flink sånn sett. Men jeg, når han merker at jeg holder på noe annet, så legger han seg ned. Så han har blitt veldig, veldig flink. Nå ringer et annet rart nummer. Jeg hater sånne rare nummer ringer. Nå skal jeg lage mat da. Dagens andre måltid. Og så må vi ut en tur. Ok, så jeg tenkte jeg kunne vise dere dagens antrekk. Og det ble det her. Den siste dagen med sånn skikkelig sommer på noen dager nå. Så det ble den kjolen her fra Kapar. Den vi skal ha fra Silfen. Og så et par sandaler. Og ja, Naked Hall skal filmes i dag. Og allerede oppe når dere ser med videoen her. Så nå skal vi gå oss ut i sola. Og kjøre buss for første gang. Nå går vi løs på et par sandaler bak her. Skal vi gå, Felix? Ja. Ja, let's go. Jeg hjemme igjen, som dere sikkert ser, og har nettopp filmet en story i samarbeid med Lindex, som jeg har lagt ut, eller skal legge ut i dag, for å vise litt nyheter til dere på story. Hva er det jeg skal si? Jo, jeg fikk ikke filmet så mye når vi var og spiste og drakk kaffe, for det ble liksom... Jeg glemte det litt, det var så hyggelig å prate, og så når vi gikk så ble det mye styr med Felix og med baby og mye prating igjen, så da glemte jeg helt å ta på lagekamera. Men nå er jeg hjemme igjen, jeg skal filme en naked haul til dere som går live i dag, som jeg nevnte sa. Så det skal jeg gjøre nå, og så ses vi etter det. Ok, da er jeg ferdig å filme naked haul. Nå, jeg tatt meg en is. Det her, altså den isen her, dobbel fløteis med kokos og dobbelt lag sjokolade. Det er Bounty, bare is. Den et sjukt god hvis du liker kokos. Kjøpt på isbilen, og så får du kjøpt på Rema, tror jeg. Nå skal jeg lage litt mat til Felix, fordi jeg gikk nettopp ut med den. Og så får jeg ta bilder av blogger. Det her neste blogger enda. God morgen, dere. Da var det torsdag. Jeg driver nå og rigger meg klar til et digitalt frokost-event-møte med Kiks. Så jeg har fått frokost på døra i dag. Altså, croissant, og jeg har fått sånn ferdig presset jus. Og så har jeg laget meg en kaffe i denne søttekoppen. Og jeg har fått meg litt sminke og sånn. Og så har jeg fått litt produkter inn fra Kiks. Jeg vet ikke helt om jeg rekker å liksom vise dere selv mye, men jeg har fått litt nyheter fra Kiks. Som skal snakkes om i dag, så jeg tenker at jeg kan vise dere det etterpå, ja. Først må jeg finne ut av hvor jeg skal trykke den her, og jeg må ærligere med at det fantastisk å sitte inne på kontoret igjen. Skikkelig deilig. Men hvor denne linken med? Tomter. Se. Det er ganske mange timer senere, hvertfall siden jeg sa hei til dere til morgendag. Og jeg har egentlig ikke gjort så mye interessant for dere. Jeg har startet dagen med det møte, og så ryddet jeg litt på kontoret. Og så satt jeg her og redigerte dagens video, som jeg nå må pushe live, forresten. Og så
har jeg spist litt lunsj. Jeg har... Herregud. Jeg har bildet et blogginnlegg, filmet en IGTV som kommer i morgen. Og jeg har malt hyller til kontoret endelig. Så forhåpentligvis så kommer den videoen med kontoret mitt ferdig. Altså gjør det klart, som har vært in the making nå i sånn 2 måneder. Den videoen kommer forhåpentligvis til uka på YouTube. Så det skjedd til nå i dag. Klokka nå 5:30. Jeg skal straks fikse meg, skifte litt, ta på meg litt mer sminke, ordne håret litt mer. For jeg skal ut og spise med Gina i kveld, som hadde bursdag forrige uke. Jeg fikk dessverre ikke vært i bursdagen, så da tenkte jeg heller at det hyggelig å gå ut og spise i dag. Vi skal på Michaels for første gang begge to. Og jeg håper sola holder seg, så kanskje vi kan sitte ute. Det hadde vært veldig deilig. Men ja, jeg skal vise dere hva jeg har på meg når jeg får skifte etterpå. Fredrik har bare hentet seg litt mat, så han skal få lov til å komme hjem før jeg stikker fra han lille inn på walk-in, selv om han burde klare det nå. Alenetrening noe vi må jobbe fremover, fordi han må klare å være alene litt. Og han foreløpig har nesten ikke vært alene en gang, bortsett fra vi har vært på do, da har han vært alene. Slipp den der. Slapp her da. Følg med på meg. Åh, sovner. Skjønner ikke hva som skjer. Ok, så det her ble dagens antrekk. Det her en av de favorittkjolene mine fra H&M Johanna Ortiz-kolleksjonen i Lin. Og Prada-veska mi, og de her skoene fra Bianco fra i fjor. Og så skal jeg ha med en hvit ordejakke, for jeg tror det blir litt kaldt ut i kvelden. Men sånn, da skal jeg dra. God morgen dere, god fredag, eller god morgen er feil å si, fordi klokka er 11:45, og jeg er på vei til T-banen. Jeg skal fikse neglene. Og jeg hadde egentlig tenkt å starte å oppdatere dere mye tidligere i dag, men brått så var jeg litt lenge ute med Felix, og så fikk jeg litt dårlig tid, og nå har jeg egentlig dårlig tid med å rekke T-banen. Så den går veldig snart når jeg kommer nå. Kanskje den kommer der? Jeg har hvertfall fått med denne fine genseren i dag. 2 minutter til banen. 3 minutter, ser jeg. Det er helt fint. Jeg er egentlig litt sent ut til å ta banen. Det begynner litt sent. Darling, there is nothing right when all you seem to do is lie. Those days are gone. I'm walking tall while you're alone. When I think of just the way we used to be. Okay, hjemme igjen, og neglene mine nå skikkelig fargerike, som dere sikkert så. Jeg gikk for hvit og 4 sånn rosa, oransje, peach toner. Veldig fornøyd med det. Jeg var på H&M-tur og kjøpte litt blomster, pioner til Helga, og de der, så fine. Og så har jeg endelig fått kjøpt en vase som jeg tror jeg skal ha apelsintre i, nemlig ja, den boblevasen der, som den samme som den som står der, bare i beige. Så det skal jeg få gjort i løpet av Helga. Og så ja, tenkte jeg skulle få Fredrik til å ta med bilder av den her straks, før jeg skifter. You took from me. I know that I am so much. Da var det kvelden, og vi har spist taco. Og nå har jeg tent lys og ordnet litt godteri og sånt her, så skal vi sette oss selv på TV resten av kvelden. For første gang på ganske lenge, så er det bare meg og Fredrik, og Felix selvfølgelig. Vi pleier jo ofte å ha besøk, som er veldig hyggelig, men i dag var det litt deilig å bare være oss. Og det striregner ute. Da er det ekstra deilig å bare sitte inn og bare slappe av. Men jeg tenker at jeg avslutter her, og så ses vi igjen i morgen. God lørdag, dere. Klokka nå blitt, herregud, 10:50, og vi har spist frokost, slapp alle med i TV, og ja, det er jo skikkelig regnvær i dag, så det er digg å være inne. Nå skal vi en tur til Alnabru for å kjøpe litt mer mat til Felix, og et par andre ting, en ny ramme, fordi den bildet falt ned, og ja, et par andre små ting, så det er dagens agenda. Heart made of stone.
Da er vi hjemme, vi har vært hjemme noen timer. Vi fikk handlet litt nytt fôr til Felix. Vi skal faktisk ha med på tørrfôr nå, vi har gitt den råfôr i noen uker. Men det er litt mer praktisk med tanke på ja, når vi reiser rundt og sånne ting med tørrfôr. Så vi skal gå på tørrfôr, og så har vi kjøpt litt ny lektrin, og så har vi handlet en ramme til bryllupsbildet, så det står bak meg der. Det blir gull. Jeg kan vise dere det i neste vlogg sikkert, når vi har fått det opp. Jeg er ikke ferdig hengt opp enda. Det andre falt jo i bakken, om ikke dere har fått med dere. Og knuste. Så ja, da måtte jeg ny. Og så har vi bare vært hjemme og slapp av. Veldig deilig på en sånn her hjemmeværsdag. Men jeg tenkte, jeg har fått en pakke fra Lenny Chris, men jeg tenkte kjapt kunne pakke ut sammen med dere, før jeg avslutter den vloggen her. Det er nemlig deres en del av deres travel-kolleksjoner. Jeg har fått alle sammen faktisk, for jeg skal ta en del bilder av det til samarbeid, og så skal jeg også ha med meg på reise selv. Så jeg har fått en, altså, det her kommer i en sånn topakk med shampoo balsam på 275 ml. Ikke det at man flyr så mye nå, men de er faktisk også da flyvennlige. Men jeg har fått da med den som heter Smooth, Shine, Bounce, Cold og Coolness. Den her tror jeg på sensitiv hodebunn. Den blir perfekt for Fredrik å teste, for at han har litt sensitiv hodebunn. Sorry at jeg nå outer det for han. Og den her er min absolutt favoritt sølvshampoo, som du eller lilla shampoo, som du vet. Og så har jeg også fått påfyll av deres ColourPro Leave-In Treatment Spray. Og stor full-size av Scandimin-kolleksjonen, altså den som er lilla shampoo. For det her bruker jeg så mye av. Det var for det jeg skulle vise dere, og tipset dere om at skal dere ut og reise i sommer på Norgesferie, på hytta, på altså, hva enn du skal, på telttur, ikke at man kanskje vasker håret deg, men skal du nå ut og reise hvor du krever at du handler shampoo balsam, så er de her perfekte, og de holder en god stund, selv om det bare er 75 ml. Så det er liksom litt mer enn sånne bittesmå. Men nå skal vi ta kvelden her. Vi driver å lage middag, Fredrik er ut med Felix en tur til, og så skal vi nok bare slappe av frem til henne neste kveld. Og gå litt turer i regnet med han lille. Hverdagen med hund. Ny hverdag. Så jeg tenker at jeg avslutter med vloggen her. Jeg husker ikke engang hva jeg har filmet, eller om det blir lang eller kort, jeg aner ikke. Men jeg håper dere likte den. Gi den gjerne en tommel opp om du gjorde det. Og så håper jeg ser deg i neste video. Tusen takk for at du så på. Ha det! Shaken but not stirred, just a lesson that I've learned, and so it goes.